Julie Ege, første gang på norsk fjernsyn, som sagt. Ja. Og raskt hjemme fra, England, hvor du lever ditt liv. Vi hadde tenkt, vi har studert veldig på hvem vi skulle ha til å komme inn først på farver på det nye året. Det meg det? Da vi inne i farver, i farver, ja! Hei! Vi klapper for farven i Norge, vi i farver. Åh, så godt for det. Og de som da sitter rundt i de tusen hjem, de kan for eksempel registrere at du kommer i rød kjole i dag, ikke sant? Der. Ja. Nå det mange som begynte å skru på knappen nå. Du sitter i denne vakre lilla sofaen her som... Og nå ble du rød. Nei, ja, det ble jeg helt sikkert. Ja, og hvis noen så plutselig at farvene forsvant, så var det med liten og vild, det var ikke apparat som gikk i stykker, altså vi var bare så, vidt inne og kjenne på farver derfor, også nå delvis i farver som vi har annonsert et program med. Jo, det var Sandnes, ja, som du er fra. Ja. Uforfalsket Sandnes-dialekt. Akkurat. Du er nøye på å holde dialekten? Nei, jeg var ikke det når jeg var yngre, vet du. Da prøvde jeg å snakke. Da knote jeg med meg. Men du vet, jeg bryr meg ikke så mye om det lenger, så nå snakker jeg det jeg er vant med. Ja, Sandnes er jo blitt assosiert med to ting nå etter hvert, det er... Fiskeboller, da. Fiskeboller, da? Nei, det er DBS, tenker jeg på. DBS-sykler. Ja, men nå er vi unge, så ja, og, vi kaller det dødenbokstyre. Dødenbokstyre, ja. Vi hadde en annen vri på nå, vi er jo det her. Det var mange vrir på det der, ja. Men det er det ene som er forbundet med Sandnes, og så er det det andre, det er Julie Ege. Nå er jo du en sånn, en slags levende myte, og vel, ja, ja. Ja, men det er veldig rart å ha deg i kjøtt og blod her. Du har sett deg så mye liksom på bildet, og man vet det er en norsk jente som, gjør det i, London. Ja, og dette med, ja, og når jeg bare sier, det er veldig vanskelig, mange nordmenn, ja. Mange nordmenn tror nemlig det at det er så lett å slippe til. Men jeg har jo nå studert fenomenet på nært hold. Og det er jo en showbusiness i London. Det er jo en småby på størrelse med, ja, skal si Horten da, som jeg er fra, ikke til sant. Det er en 12-13.000 mennesker som ikke gjør annet enn å holde på med showbusiness. Det er ikke et miljø man bare vandrer inn i. Det er en hard konkurranse. Ja, du har kommet gjennom lydmuren. Ja, det tok 4 år, vet du. Jeg vet ikke, men... jo, det tok 4 år. Jeg har arbeidet og prøvd og mast og gitt opp 3 ganger og kommet hjem igjen og reist tilbake igjen. Det har tatt 4 år, altså. Ja. Med tålmodighet mest. Verdens hardeste miljø. Det er det, altså. Hva kaller du det? Modell? Sier du det? Nei, modell. Actress. Ja, actress, yes. Skuespillerinne med en gang. Jeg hadde ikke lagt en film, men jeg måtte si det, vet du. Du er ikke bare modell, du er naturlig størrelse, sånn heter det. Overnaturlig størrelse nesten, men, men det er veldig rart når man skal, da sitter sånn, og du er norsk jente, du har gått ut på alle, det står Julie Ege. Hvordan uttales Ege på engelsk? Edge. Edge? Mm. Egg, betyr det? Nei, det betyr kanten. Kanten? Kanten på engelsk, edge. Ja, altså eggen, knivsegg og sånn, edge, edge, ja. Egg, ikke sånn egg, altså. Det er det, the egg. How are you? Very well, thank you. Very well, thank you. Yes, I am. litt alvorlig om, ditt yrke. Du har vært med Marty Feldman i den siste filmen. Ja. Hvordan var det? Ikke den siste min. Hva var den siste? Den første filmen, nesten det. Det var veldig koselig. Jeg var veldig koselig. Ja. Jo, den var veldig hjelpsomme. Og sånn. Er den så rart som han ser ut? Ja, men du forstår at du liker den så godt, at den blir nesten skjønne på slutten. Ja. Du ser ikke at den ser så rar ut etter en stund, vet du. Nei, man vender seg til det. Ja, veldig fort. Hvilken film var det? Den het... Every Home Should Have One. Ja, Every Home Should Have One. Husk ikke hva den heter på norsk. Het på grøten, tror jeg. Het? Det var svensk, det var. Ja. Det var noe med grøten på norsk i hvert fall. Det har låt veldig norsk den til den der, men... Så har du gjort en til? Ja, som heter Up Pompeii. Og Frankie Howard. Mm. Og Creatures the World Forgot, det var en sted... Nei, det var forferdelig, altså. Hva da? Det var en steinalderfilm. Ja. Og alle sa, find the new rock, find the new Rockwell Wells, og så vant jeg konkurransen.
Og jeg trodde jeg skulle bli ny Rachel Welles og bli virkelig sånn skjønnhetsideal. Og så kom jeg ned til Afrika. Der hadde jeg ikke sminke og ikke en svarte parrykk. Ikke øyenbreakup, ingenting. Jeg så forferdelig. De brukte ikke det senere, vet du. Nei, men det gjorde de i Rachel Welles' film, altså. Gjorde de det? Det gjorde ikke min. Så vi så hos sånne små griser, vet du, dødler meg. Det var grusomt. Jeg var altså så redd. Du tror du må snakke langsomt. Det er ikke alle som har vært i Sandnes her, skjønner du, som skjønner alt du sier. Nei. Forstår dere meg? Nei, jeg skjønner. Jeg har vært på militærtjeneste i Stavanger, så jeg... Det er gøy. Vil du ha røyk? Ja. Røyker det? Ja. Du, jeg tenkte ikke på det. Nei, da, men vi kan sitte og røyke og prate. Fortell litt om London, da. Hvordan det er, hvordan er livet der. Det er veldig koselig, for de engelskmennene er så snille og hjelpsomme og koselige. Godt humør i de. Nå begynner jeg å ta to røyk, jeg, hvorfor du sitter her. Ja, men det er sant det, altså. Nå vet ikke hva han gjør det. Nei da, men dette harde miljøet, hva vil du råde en norsk jente til som skulle prøve å lykkes i London? Jeg vet ikke, altså. Jeg tror ikke... Vil du råde henne til å bli hjemme? Vet ikke, ja. Det er ikke det, for hvis du vil, så må du bare reise, vet du. Ja. Men... Du ville... Det er veldig heldig hvis du slår i øynene, altså. Fordi at jeg hadde ikke trodd det selv. Men bare held på en måte også. Selv om jeg ikke ga opp og tenkte at jeg var større enn jeg skulle ha vært, vet du. For det tok så lang tid for noe hendte, vet du. Men hvor lang tid tok det før det hendte noe? Det er veldig mye hardt arbeid, for du blir så lei av alt, vet du. Lei av å prøve, ingen som vil ha deg, ingen som gjør deg en jobb og sånn, vet du. Hvor lang tid tok det før du fikk sånn bitte breakthrough, sånn ordentlig opp med noe? Det var Marty Feldman. Marty Feldman? Ja. Det var et år, da. Jeg var der borte et år. Ja. Fotograferte og gjorde alt. Jeg begynte å sende rundt bilder, snakket med produsenter og maste, vet du. Er det... økonomisk bra, synes du? Ikke i begynnelsen, men nå begynner det å bli veldig bra, synes jeg. Det der er en viss forskjell på Norge. Kjenner du noen til Norge i den sektoren der? Det der med dette med å komme frem som... Kjenner du penger å komme frem? Nei. Nei, men det der å være pen, er det, kjenner du det ofte som en slags belastning å være pen? Nei, jeg er ikke så fin når jeg tar meg sminken, vet du. Nei, hold den på, da. Ja. Nei, men det var en som sa til meg, det er klart med å være påkjenning og være jul i eget etter landet hvor det er så mange stygge mennesker. Det var jo ikke pent sagt i og for seg. Men merker du noen ganger en slags manglende respekt for, eller en manglende viten om yrket som sånn? Jeg vet du har vært utsatt for en del... intervjuer hvor man har lagt deg ting i munnen som er kanskje lett og greit å gjøre. Ja, men du vet, som mor sier, du må regne med at du må ha kritikk også, vet du. Ja. Fordi du kan ikke bare få i pose og sekk. Nå har jeg vært veldig heldig, og alt har gått veldig godt. Ja. Og når det går godt, så tjener du veldig mye penger, vet du. Etter norske forhold, etter hva jeg ville tjent om jeg hadde jobbet på en fabrikk en plass, vet du. Ja. Så jeg synes det har vært så heldig. Så om noen skriver et eller annet, så får du bare gjøre det. Du tar det med deg. Dine foreldre dine synes vel ikke det er så hyggelig. Nei, de synes ikke det er så kjekt, vet du. For de bor jo der i naboene kikker, vet du, hvis det står noe. Men de reiser jo vekk og kjenner ikke noe av det. Men det er veldig synd om de på en måte. Men du vet, de vet jo hva som er sant og ikke sant, så det går jo. Hvordan oppfatter du deg selv? Jeg? Ja. Vet ikke jeg. Vi stiller oss særlig akkurat på nyttårsaften sånne spørsmål, sånn, hvem er vi, hvor går vi til... Hvor er toalett? De spørsmålene er disse er vektige spørsmål. Ja, men man tenker ofte, hvem er jeg? Hva driver jeg med nå? Mor har sagt at jeg er ikke veldig sta, altså. Sta? Ja. Men det er jeg nok også, tenker jeg. Men jeg vet ikke, jeg er helt almindelig på en måte, tror jeg. Ja. Men sta, altså. Så hvis jeg vil noe, så skal jeg gjøre det om det så lufter. Ja. Det er vel en nødvendig egenskap å ha? Det tror jeg det, hvis du vil noen plass. Hvis du vil noen plass. Ja, og du vil... Det er lettere å gi jobb, vet du. Hva nå? Hvor lenge? Det er alltid fælt å spørre om, men hvor lenge regner du med å holde i... Nei, jeg begynner å bli... Jeg lengter hjem, vet du, nå. Gammel er du, måtte jeg få si. Du vil ikke si? Jo, men jeg lyker på alderen, vet du. Ja, det er jo vanlig. Men det sto i... Jeg er 18 år, ja. Det sto i Vestlands... Nei, det er godt, mest. Det sto i Vestlands og viser at...
Ja, Julie vil ikke bli forfatterinne til, i hvert fall på 30 år, men det har vi funnet det bare et par år til, står det der. Ja, det er det, ja. Ja. Nei, men det med alder så nøye lenger? Er det ikke sånn at jenter nå ser mye bedre ut? Vi lever lenger, og vi lever hardere på enkelte områder, men vi holder oss noe bedre. Se på meg, for eksempel, men jeg, som, ja. Ingen vet jo at jeg er 63, for eksempel. Nei, men det har ikke så mye med alder å gjøre i dag. En dame på 30 år før var, hun var en dame med... Ganske gammel da, med den. Nei, i begynnelsen jeg kom, så begynte jeg å like på alderen med en gang, for det gir deg mer tid når du ikke får noen fotfeste, vet du. Hvor mye var du nede i? Plutselig er du 27, så kan du ikke si det, vet du. Hvor langt nede var du i alder? Jeg begynte på 23, vet du. Og det var ikke under 20, men nå, nå er jeg 26. Nå er du 26? Ja. Og tenker litt fremover, hva som skal hende og skje? Ja, jeg begynte på det. Jeg tenkte, kommer nok hjemme om noen år. Jeg tenkte jeg skulle gi meg selv 5 år til. Ja. For nå er alt gått så godt, så det er dumt. Lengter du hjem noen ganger? Ja, jeg gjør det. Ja. Jeg lengter veldig hjem, altså. Og du får være fornøyd nå med det som har skjedd i de siste årene? Nei, men du blir ikke fornøyd for du gir opp en dag. Jeg mener, jeg kan ikke si jeg er fornøyd nå, men jeg vet ikke, jeg skal ikke slutte å jobbe, vet du. Nei, det må du ikke gjøre, tror jeg, enda. Hva? Du må ikke begynne å slutte å jobbe. Nei, når du er så godt i gang, og det var i grunn derfor vi ville hilse på deg, for du er så godt i gang i utlandet, så får du bare regne med at det er ikke bare vond og vrangvillig og sånt i Norge heller. Nei, det hender vi følger med for å se at det er hyggelig at en norsk jente får det til det en gang imellom, internasjonalt. Så da får vi bare si hjertelig takk for du kom, Julie Egge. Takk for du kom, her er Askebegere. Og god tur tilbake igjen til London.